så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel Pinkel, Hinkel Honk, nå skal vi bli med. Ninki Nonk. Å nei, det er Ninki Nonken. Bli med, Ninki Nonken. Hvem bor her? Makapaka. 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 Hallo, Makapaka. Jaka, ikka, aka, å. Hum, dum, aga, pang, ing, ang, å. Makka, pakka, akka, vakka, makka, pakka, mø. Makka, pakka. Makka, pakka, skal du ut i hagen? Makka, pakka. Hopsi Daisy seng. Ballen. Tomlingene. Tomlinge. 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 Tomlinge.
Hallo, tomlingene. Tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Ballen. Har dere tenkt til å leke med ballen, tomlingene? Uff da, tomlingene. Ballen har rullet av gårde. Fang ballen, tomlingene. Fort, tomlingene, fang ballen. Fang ballen, tomlingene. Hopsi deisi seng. Ups. Se på det. Ballen har landet i Hopsi deisis seng. Hvem kommer nå? Hopsi deisi! Hopsi deisi! Hopsi deisi? Ah, Hopsi deisi! Hallo, Hopsi deisi! Hopsi deisi! Hopsi deisi, her er jeg! Bare jeg er Hopsi en! Bare jeg er deisi og Hipsi Hopsi deisi nå! Hopsi deisi!
Hopsy Daisys seng. Daisy Bø. Se på det, Hopsy Daisy. Hopsy Daisy. Ballen er i senga di. Hopsy Daisy. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Daisy Bø. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Hopsy Daisy. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Hopsy Daisy. Hopsy Daisy tror at ballen føler seg trøtt. Daisy Bø. Hvem kommer nå? Hopsy Daisy. Tomlingene. Se, tomlingene. Det er ballen. Tomlingene, Hopsy Daisy tror at ballen føler seg litt trøtt. Det stemmer, tomlingene. Ikke vekk opp ballen. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Hvem kommer nå? Hinkel Pinkel. Hallo, Hinkel Pinkel. Hei, jeg heter Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel, Tinkel, Tinkel, Dinkel. Hei, jeg heter Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel, Klinkel, Tinkel, Hoi. Hinkel Pinkel. Hopsy Daisy. Hopsy Daisy. Se, Hinkel Pinkel. Det er ballen i Hopsy Daisys seng. Hopsy Daisy. Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel vil leke med ballen. Hopsy Daisy. Daisy Bø. Se på det. Hinkel Pinkel har tatt ballen. Daisy Bø. Hopsy Daisy. Kom tilbake, Hinkel Pinkel. Kom tilbake, Hinkel Pinkel. Hopsy Daisy.
Kom tilbake, Hinkelpinkel. Kom tilbake, Hinkelpinkel. Makapaka! Makapaka! Kom tilbake, Hinkelpinkel. Så morsomt! Ta det rolig, Hinkelpinkel. Alle vennene dine har kommet for å leke med ballen. Hvor er ballen? Der er den! Ballen. Alle sammen elsker å leke med ballen. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Hopsi-Daisy. Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy!
Daisy dø. Pippi Pardai! Hopsi Daisy! Daisy Boo! Daisy Boo! Hopsi Daisy! Hopsi Daisy! Daisy Boo! Hopsi Daisy! Hopsi Daisy! En historie. Det var en gang i drømmehagen. Tomlingene lekte med ballen. Hopsi Daisy trodde at ballen var trøtt. Hinkel Pinkel trodde at ballen ville leke. Kom tilbake, Hinkel Pinkel. Så morsomt! Hopsi Daisy elsker ballen. Sove nå, Hopsi Daisy. Hopsi Daisy. Daisy Bø. Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, makkapakka. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng?
Hinkel Pinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkel Pinkel. Vi må si ha det nå.